Takk, president. Først så vil jeg takke utenriksministeren for en god og grundig redegjørelse. Og som redegjørelsen nevnte, så har krigen i Ukraina utløst den største sikkerhetspolitiske krisen i Europa siden 2. verdenskrig. Krisen er omfattende. Vi har å gjøre med en humanitær katastrofe som ennå vi ikke kjenner omfanget av. Og spørsmålet om suverenitet er utfordret på et aggressivt vis. Samholdet vi så langt har sett i Europa utfordres av en energikrise som rammer alle land. Hele den sikkerhetspolitiske arkitekturen i Europa er skaket. Vi har sett raske og avgjørende endringer allerede. Tydeligst er dette i Sverige og Finlands NATO-søknader, og Danmark har også på sin side avsluttet sitt såkalte forsvarsforbehold i EU. Fremover så skal landet koordinere sin utenriks- og sikkerhetspolitikk med EU som et hvert annet medlemsland. Jeg vil også minne om at Ukraina sammen med Georgia og Moldova sendte sine søknader om medlemskap i EU mens Kiev var under angrep. Det sier sitt, president. Vi kan også vente den utenriks- og sikkerhetspolitiske profilen til EU vil bli tydeligere fremover. Som EUs utenrikstalsmann Josep Borrell uttrykte da det strategiske kompasset for unionen ble lagt frem tidligere i år. Og jeg siterer: «EU må lære seg å tale maktens språk», og han la til: «Og det må skje fort». Som et utenforland vil Norge på en rekke av disse spørsmålene være mer observatør enn deltaker. Vår EØS-avtale knytter oss svært tett til unionen, men vi er ikke fullverdige deltakere. Vi vil ikke være der når viktige spørsmål diskuteres, spørsmål som angår oss, og som vil angå oss i stadig større grad. For oss som representerer Høyre er dette negativt, og regjeringen deler ikke vårt syn. Det jeg håper at vi kunne enes med regjeringen på, er på spørsmålet om kunnskap. Utenriksministeren har gjentatte ganger bedyret at utvalget regjeringen har vedtatt nedsatt som skal vurdere erfaringene med EØS-avtalen, nettopp skal bidra til mer kunnskap. I pressemeldingen uttalte utenriksministeren følgende: «Når vi skal skaffe oss et best mulig kunnskapsgrunnlag om EØS-avtalen og det handlingsrommet avtalen gir oss i en omskiftelig tid i Europa.» Kunnskap er bra, men jeg tillater meg å gjenta kritikken vi har rettet mot mandatet som vi har gjort mot utvalget flere ganger. Dersom vi ønsker å belyse erfaringene med EØS-avtalen og se den opp mot alternative tilknytningsformer, ville det være helt riktig å inkludere alternativet om fullt medlemskap. Dette har regjeringen nektet utvalget å se på. I forslag til neste års statsbudsjett ser vi også at kunnskap om EU nedprioriteres. For det første vil regjeringen kutte i bevilgningen til EU-opplysning. I tillegg foreslås det noen pussige grep for bevilgning til forskning. Den tidligere øremerkede støtten til europapolitisk forskning blir nå lagt ned og flyttet til en mer generell nyopprettet forskningspott. Dette er ikke snakk om store penger, i et stort budsjett, men likevel regjeringen ser at det er viktig å kutte bevilgningen på noen få millioner. Vi kan ikke trekke annen slutning enn at dette er en ren symbolsk handling. Dette er i tråd med Senterpartiets EU-motstand å gjøre dette, men Arbeiderpartiet er ikke lenger gjenkjennelig på spørsmålet om europapolitikk. Det er i alle fall ikke i tråd med utenriksministerens uttalelse om at målsettingen er å bidra til mer kunnskap. Det er synd, Vi befinner oss i en kritisk tid hvor europeisk samhold er viktigere enn noen gang. Man kan kanskje ønske seg at et slikt samhold ikke skal involvere EU, men det er og blir en ønsketenkning, og kun noe EU-motstanderne tror på. Takk.